Jeg jobber veldig forskjellig fra prosjekt til prosjekt. Alt fra tegningen til maleri til fotografi til installasjon og til film. Noe som jeg synes er utrolig spennende, den kombinasjonen man opplever i det lyd og bildet møtes. Tematisk jobber jeg med identitet og det å være menneske på flukt med klare politiske undertoner. I denne utstillingen her så viser jeg deler av en filmprosjekt. Ikke selve filmen, men tegningene rundt det, fordi filmen ble bygget av tegning. Og jeg har valgt å vise tegningene som en slags filmloop, hvor man kan se biter av fortellingen i filmen. Filmen handler om min mor, eller det vil si at det er en dokumentar om henne, hvor hun døde i 2015 i irakisk Kurdistan. Jeg har tidligere vist denne filmen som en pilotprosjekt, hvor det var enda ikke ferdig, men som en skisse i Akershus kunstnersenter. Men disse bildene, det er ganske nytt faktisk, det er første gang jeg viser det her. Det var i fjor i forbindelse med kvinnedagen 8. mars. Fordi i det, altså filmen som sagt, det handler, altså det er en dokumentar om min mor, om kvinne. Og man kan ikke unnlate å ikke gå inn på de politiske spørsmålene rundt feminisme og kvinnesyn. Ikke bare i Europa, men også i Midtøsten. Så det er biter av historien hvor det meste handler om hva min mor har opplevd. Altså, noen av bildene har blitt tatt utgangspunkt fra fotografi, og noen andre bildene er fiksjon, fordi det jeg manglet for det meste er bildemateriale fra min mors liv. Og det der synes jeg den figurative kunsten er så fantastisk. At man kan begynne å skildre historien og begynne å visualisere det og på en måte lage en ny dokumentasjon om hendelser som man ikke har noen fotodokumentasjon av det. Alle bildene i denne utstillingen har malt med akvarell og vannbasert blekk. Og grunnen til det er at jeg synes det som er fantastisk med akvarell eller vannbasert blekk er den forutsigbarheten i materialet, at mye kan skje helt tilfeldig uten at du selv har kontroll over det. Kontra den ideen om å være menneske på flukt, eller å være kvinne og leve under en mannsdominerende samfunn, eller diktaturisk samfunn, hvor ting er veldig forutsigbar. Man vet ikke hva som kommer til å skje, man må bare ta det som det kommer. Og det er på samme måte teknikken også i filmen, selv om noen ting, eller mye, jeg bestemmer formene i tegningene, men jeg liker den usikkerheten som jeg møter i møte med når jeg kommer og praktiserer og begynner å tegne. Det er ganske vemodig å se liksom at den senteret blir, altså det er den siste utstillingen som er her, med all den historien og minnet bak seg. Og alle de årene hvor jeg har vært her, så det stedet vil alltid minnes om Akershus kunstsenter når jeg kommer til å gå forbi her. Og det er utrolig fint liksom, å se denne utstillingen her så mangfoldig. Så tverrfaglig også, når man ser så mye forskjellig som har blitt stilt ut. Det er klart, det har vært mange bra utstillinger her som ikke har fått plass til å vise det her i en sånn bygg, men dette her er en fin blanding, og jeg føler meg privilegiert å være sammen med mange bra kunstnere nå.